Velkommen til Halvstål. Nå står vi utenfor mansion til Norges største boyband, Bolin. Come on! Gutta! Jeg må rigge opp med en fucking rød, nei, rosa løper med Carl. Hei, gutta! Ok, jeg lurer på, hvor faen skjer det inn på dette studioet her? Er det stua? Er det andre etasjen? I dag så skjer det overalt. Det skjer overalt? Ok, vi kan starte på første rom, inn til venstre, inn i stua. Let's go! Og det full fucking party nå, det forspill! Hele fucking gjengen er rigget opp! I dag så det release party på Minne for livet. Det en ganske grå fest her. Vi har leid en bartender, det fri drikke. Det leide inn en egen fucking bartender, kun for kvelden her! Bli med over! Og det som er greia, når Bolin er fest, da er en egen bar. De har alt amaretto sour vodka-boks, hele bakka. Null fuckings kroner, alt er gratis! Forsyn da! Unnskyld, en vodka Red Bull. To vodka Red Bull. 100 vodka Red Bull! 100 vodka Red Bull, vi kjører alt, come on! Da kan vi gå opp. Her er det med beer pong, hele bakka, alt er bak der. Gutta bare kjører på oss. Ok, second floor, det er her det skjer, ass. Gutta rigget opp en eget DJ-bord foran. Plasket opp, stekket opp en DJ-bord. Gutta våre som lager content, Lasse og Sondre. De har pulter bak der, bak DJ-bordet. Sitter der hver dag, lager content. Vi jobber på. Uten tvil, Norges to beste content creators. De sitter bak der. Da er du Balenciaga. Hva heter det grann da? Det er skilt da, neonskilt. Skilt, det er skilt, det er Balenciaga-skilt. Og da står vi, da har vi ledning gjort det rolle for kvelden. Ok, vi kan gå videre. De har malet alt i rosa, alt i Balenfarga. Rosa vegg, rosa kallboksa. Vi går videre, kom an! Dette er det beste med studioet vårt. Mikkel, vil du se studioet vårt? Okay, studio, let's go. Her er studio, det her er Magic Happens. Her det produseres kun number one bangers. Forklar. Bare hits, faktisk. Så her sitter vi hver dag, koser oss. Høytalerne, da mikrofonen er borte. Hvem har i Norge så syk studio som er 3-etasjes bygg på... Jeg må bipe ut. Jeg er ganske drita, for jeg er på fors. Jeg tenker ikke på studio akkurat nå. Men det viktigste med studioet vårt... Ja, det er jævlig gøy å være her. Vi har også en balkong på studioet vårt. Det er ute her. Ja, balkongen. Hei, venner! Hei! Her har vi en liten balkong. Opp der er taket. På pene sommerkvelder. Ta med seg en date opp på taket. Ja. Det gutta egentlig ikke vet, som kun jeg vet, for jeg har vært her en gang før, det er en takterrasse opp her. Ok, jeg har fått beskjed om å egentlig... Jeg kan gå opp her. Opp her og se. Det er en egen takterrasse, som de betaler, faen jeg trenger ikke å gå opp der akkurat nå, sier jeg. Hvor går det? Ok, det var en blomsterpotte. Jeg skal betale for den etterpå. Har du sett kjelleren, eller? Kjelleren? Må vi ned i kjelleren? Vi går ned. Hva tenker du om svitten så langt? Det er matchen. Nei, de har strøkken da, helt til å se hva som ligger på the bottom floor. Den er ikke som leiligheten i bar, i hvert fall. Fy faen. Bare sånn kjapt spørsmål. Hvor mange number one bangers har vi i studio her? I studio her har vi bare to. Men hvor mange bangers har dere totalt? Vi har 11 topp 10 låter. Ja. 11 topp 10 låter. Men, det slår bli en ny låt nå med Golf Club. Det er nummer 1 banger. Ja! Da kan vi gå ned i kjelleren. Faen, jeg mister stemmen av å være på forslivålen, ass. Så. Velkommen til kjelleren, ned fucking snarkore. Til alle dere som har sett leiligheten til Amalie Olsen. Ikke det samme, men det er en liten upgrade. Dette her, Rockmule, sover i helgene. Ja, det var nok pant til å finansiere fuckings. Det er egenkapital til en leilighet, det er pant der. Ned, du må ned! Enda lenger ned! Så går vi til, da skal vi til 4. etasje. Helt ned. 4. der har aldri vært. Det er bare fikk der! What the hell? Her er jo en fuckings institusjon. Dette her, David Mokel sover i helgene. Vi har lite fengsel han, og det er som regel ganske irriterende. Men vi har løsning alltid, og det er det nydelige palasset her. Vi kan jo se en liten sneak-promo. Bolin har lagt ut den her på Finn. 8000 i måneden, så får du det der.
billigste kvadratmeterprisen i Oslo nå. Ok, nå står vi utenfor det fireetasjes fucking mansion til boligen. Greit nok, det 63 000 i måneden. De har en utleiebolig. Det trekker opp, selvfølgelig. De har gratis mat, de har gratis drikke, for det står en fucking bartender og jobber der døgnet rundt! Så her vil jeg trekke opp, og ser en sjuk mansion. Fire etasjer, 8,2. Come on! Give me a